En 54-modell Alice Chalmers veigøvel. Den er godt i Hordaland, på forholdsvis liten veigøvel, godt på smale svinger til veie der på vedlikehold. Det er greit å ha en veigøvel i bakhånd. Den Alice Chalmers veihøveren, og da hadde vi trøbbel med motoren, Odiale, og da sa du at det var dårlig kompresjon og litt småplukk med dieselpumpa. Hva har du funnet fram til nå etter litt mer skruing? Vi har jo funnet en del mer feil her. Her har vi jo da kamaksel-drevet. Det har fått mista et par tenner. Mm. I utgangspunktet så må du jo sette merke mot merke på de drevet her. Det er det som er vanlig på de fleste motorer. Ja, jeg ser et lite merke der. Ja, men det som var på den motoren her, ja, er at vi måtte sette en tann gærlig på drevet her, og en tann feil på drevet der. Jaha. Og da har vi prøvd å starte, og da starter den faktisk sånn som den står nå. Men det høres jo ikke særlig fornuftig ut. Det er ikke veldig normalt det. Første dagen jeg har vært borte i det i hvert fall. Ja, det passer et vanlig bli Odiale inni Alice Chalmersen, som vi har drevet og mekka på nå en stund. Og han har vært i småbiter, og nå har han kommet i gang igjen, Odiale. Hvordan føles det nå? Jo, dette her føles bra, det. Ja, du har hatt opp motor og demontert og montert det sammen igjen, og i går, eller her om dagen, så filmet vi at kamdrev og sånt ikke stemte, men det stemmer nå. Ja, det gjør det nå. Starteren går og fungerer akkurat som ny. Så det betyr at du kan starte opp og kjøre en tur? Det kan vi gjøre. Ok, kjør i gang! Jep!